Baby. Velkommen til aftenen, og vi skal ha et omfattende program. Jeg kommer tilbake, men vi skal starte med musikk. Hilmen Nikolaisen og to vokalister. Vær så god. Na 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 na
Mange takk for dette flotte musikalske innslaget. Og vi fikk litt Bjørneboe-poesi. Vi har jo også Bjørneboe på scenen her. Dette er jo bysten som ble plassert ut på Klubb 7 i 1978, og vi har fått båret ned hit. Og det vi skal se på nå, det er de siste 6 minuttene av Haagen Ringnes intervju med Jens Bjørneboe i 1976, ikke lenge før han døde. Han slo studentene sine hvis de ikke vasket seg. Han vasket dem med makt. Slo dem i gulvet og vasket hendene på dem i klorkalk, hvis det var nødvendig. I forbindelse med det du sa nå, så har jeg lyst til å sitere noe fra en av bøkene dine. En person sier at det er avvikerne som driver historien fremover. Og som supplement kommer at hele vår kultur er skapt av forbrytere, vanvittige og pasienter. Jeg har glemt sodomitter, pederaster og en del andre. Altså, jeg mener i begge, både skyggesidene, skyggesiden er stort sett skapt. Det var pene, skikkelige, normale familiefedre som bygget konsentrasjonsleire og pisket fangene i hjel. Og hvem var Nietzsche? En narkoman syfilitiker. Du kan ta dem etter tur, de som virkelig skapte noe, de levde til de grader i grenselandet av hva som var utholdelig. Mens de pene, bra menneskene, de bygget fengsler og konsentrasjonsleirer. Altså, det er den ene siden. På den andre siden så kan man si at de pene, bra menneskene, det var de som var de virkelige psykopatene. Og de skapte den kulturparodi vi har i dag. Ja, her sier du jo et annet sted da, at den eneste røde tråden gjennom alle dine bøker, det er angrepet på det autoritære system og på den autoritære lydige vanetenkning. Ja, men jeg mener viktigere enn angrepet på det er vel egentlig forsvaret for den enkelte. Men det går hånd i hånd. Det har vist seg i praksis at som privatperson og i enkelttilfelle kan man av og til oppnå noe, men ikke meget. Det som må tas med roten, altså hvor vinduene totalt må slås ut, det er hele systemet. Altså vi må, for å si det helt enkelt, Gunnar Heiberg sa at vi må ta makten fra politikeren, og jeg vil si at vi må ha juristene ut av rettsvesenet. Du kjemper mot... På en klok av nydelige mennesker i stedet. Du kjemper altså mot det autoritære system. Er du aldri redd for å bli autoritær selv? Du kan jo virke nok så autoritær. Du kan skjønne om man har vært anti-autoritær i så mange år som jeg er, så er jeg jo... Hvis jeg kommer inn i et rom, jeg har opplevd flere ganger hvor folk har holdt på med udelikate ting, for eksempel å slå hverandre i ansikt og sånt, at det er nok at jeg stiller meg imellom og sier hold opp med det der. De stopper med det med en gang. Ja. Ikke fordi de kjenner meg. Jeg inntrykker at du ikke er så veldig begeistret for å bli motsagt. Altså, jeg vil gjerne bli motsagt av... jeg vil fryktelig gjerne bli motsagt av unge mennesker. Som har gjort nye erfaringer som jeg ikke har gjort. Og som kan vise meg at jeg har tatt feil. Og da tror jeg at mange har vært vitne til at jeg har sagt at ok, du har rett i det. Men jeg liker ikke å bli motsagt av mine jevnaldrende. Fordi de motsier meg på gale premisser. De motsier meg fordi de ikke har giddet å sette seg inn i det stoffet som jeg har gjort. Det kan jo også være at en jevnaldrende kunne teoretisk sett ha rett en gang i minnet. Alt kan skje. Selv det umulig? Selv det så å si umulig kan skje. Hvordan vil du da, hvis du ser på din livsanskuelse i politisk sammenheng, hvordan vil du da definere ditt politiske livssyn? Ja, altså, jeg føler det selv som om jeg står veldig langt til venstre for alt som eksisterer av politiske organisasjoner. Altså, anarkist er jo blitt brukt som skjellsord fra alle kanter i så mange år at ingen aner lenger hva anarkismens idé består i.
Man har et annet uttrykk for det som heter frihetlig sosialisme. Det kunne man godt overgå til å bruke i dag. Altså en avsentralisering av økonomisk og politisk makt. Og for øvrig en velbegrunnet tillit til alminnelig fornuftige menneskers evne til å ta vare på seg og, og på naturen og på mennesker. Slik som her på Veiland, for eksempel? Mm? Slik som her på Veiland, for eksempel? Jeg vil nevne Veiland som et eksempel på hva et samfunn kan bli til. Hvor alle i en prekær situasjon vil hjelpe alle. Når det gjelder din daglige livsform, så hadde jeg lyst til å komme inn på ditt forhold til alkohol. Det har jo vært nok så nært og nok så intimt, dette forholdet. Det har vært et både kjærlig og til dels eksplosivt forhold, som all kjærlighet er. Og altså, målt med norske begreper, så har jeg jo de siste 20 årene selvfølgelig drukket forferdelig meget. Men du behøver ikke bare bruke norske begreper på det, vel? Nei, nei. Internasjonal målstokk? Ja. Men det har ikke redusert, ja, det vil si det siste året begynte jeg å lure på om det kanskje reduserte arbeidskraften nå. Men jeg har jo allikevel gjort hemmelig meget i årene. Ikke bare i form av det jeg har skrevet, men også i form av hva jeg har lest og satt meg inn i. Men det har foreløpig ikke hatt noen skadevirkninger, og det som skjedde med meg, kan jo referere til det Dagblad-diktet som efter hvert har blitt hemmelig kjent, Farvel, bror, alkohol. Ja, det var et dikt som stod i Dagbladet i fjor ved juletider, ja, og det ble jo av de fleste oppfattet som en definitiv avsked med alkoholen. Det ble jo ikke helt definitiv. Det er bare at mennesker kan ikke lese innatt mer. Det står at du er fortsatt min venn, men på avstand. Jeg drikker ikke lenger 3 flasker whisky om dagen, og kommer aldri til å gjøre det mer. Men uansett hvordan det da skulle utvikle seg med deg og broder alkohol, så kan vi vel håpe på at du ikke vil svikte din rolle som velferdsstatens dårlige samvittighet? Jo, men jeg har jo andre roller også å fylle. Ja, dette var en også viktig. Ja, men jeg vil jo også gjerne prøve å bli litt flinkere til å skrive da i tidens løp. Fortelle at hele dette intervjuet ligger på NRKs nettside. Bare søke Jens Bjørnbo Hågen Ringnes, så kommer det opp. Jeg kjenner veldig mange her, men jeg heter altså Audun Eng, og tok initiativet til dette arrangementet. Og denne bysten som står her, den skal jeg si litt om. Fordi denne ble satt opp på Klubbsjø i 1978, og den har stått her i bygningen siden, stort sett på lager, og har funnet frem igjen og plassert ut. Den står vanligvis oppe, men jeg fikk den båret ned. Jeg skrev en artikkel i Gateavisa i 1978 med en kritikk av utplasseringen av denne statuen, og jeg har delt den artikkelen ut på nesten alle bordene. Og det som var mitt poeng, det var at Jens Bjørnebo var den eneste som hadde kreditt i barn på Klubbsjø. Barn var jo der inne, sånn som det er nå. Og jeg mente da at Klubbsjø hadde vært litt medansvarlig i Bjørnebos alkoholproblemer, fordi han kunne drikke selv om han var blakk. Og jeg foreslo at man i stedet skulle plassere bysten i hagen i Jens Gate 3, det anarkistiske alternative senteret i Oslo som nå er i ferd med å åpne igjen etter brann.
Og jeg var kanskje litt moderniserende den gangen. Ja, det kan man si. Men jeg hadde et morsomt poeng. Jeg leste artiklen nå, og jeg var veldig profetisk, fordi jeg sa at det er kanskje autoritært å idealisere eliten og ha en byste av en person. Nå har jeg blitt en svær debatt, ikke sant? Skal man ha byster av særlig hvite gamle menn? Og da foreslår jeg at i Hjelmsgade, hvis vi satte den bysten ut, så skulle vi plante bringebærbusker rundt. Og da skulle Jens Bjørneboe være fugleskremsel og dermed ha en nyttig oppgave. I 1973 sendte jeg, som en av de mange redaktørene i Gateavisa, et brev til våre gateselgere rundt omkring i landet. Og der skrev jeg følgende. Neste nummer kommer 15. januar. Og vil blant annet inneholde artikler av Jens Bjørneboe. Bjørneboe kom opp i redaksjonen en kveld i forrige uke og ba om å bli medarbeider i Gateavisa. Han er lei av å skrive i den etablerte pressen og vil gjerne bidra til å fremme de ideene og lignende tiltak som Gateavisa står for. Trolig lager vi også et intervju med Jens Bjørneboe. Spådommen gikk ikke helt i oppfyllelse. Vi fikk ingen artikler fra Jens Bjørneboe, men vi skrev mye om ham. For eksempel Arnstein Bjørkli i redaksjonen, han skrev om teaterstykket som ble satt opp her på scene 7, skrevet av Bjørneboe. Og han ble intervjuet i 1976 tidlig av redaksjonen og uttalte seg der mest om norsk rettsvesen og dets mangler. Og i 1977 så sendte en leser oss en kassett han hadde gjort av et foredrag Jens Bjørneboe holdt i Bergens Studentersamfunn i 1971 med skarp kritikk av norsk rettsvesen. Vi skrev av hele kassetten og publiserte foredraget i Gateavisa. Og det tredje oppslaget som var veldig viktig, det var vår reportasje fra Jens Bjørneboes begravelse. Jeg var til stede der, sammen med andre gateavister og anarkister. Og det som var vårt budskap, det var at vi ville ikke tillate at Jens Bjørneboe ble erobret tilbake av antroposofene, for det var en antroposofisk seremoni. Så vi hadde tatt med oss et svart og et rødt flagg, som vi la foran kisten. Og på slutten av seremonien så gikk de antroposofiske prestene rundt kisten med røkelseskar, og det oste røyk rundt kisten. Og der hvisket jeg til et annet redaksjonsmedlem i Gateavisa. Nå får han det siste blåse. Og Jens var jo også interessert i alternative rusmidler, ikke bare alkohol. Så Jens Bjørneboe påvirket Gateavisa sterkt, og det er jo særlig hans artikkel om anarkismen, blant annet i essaysamlingen Politi og anarki. Jeg var også med en gruppe fra redaksjonen da vi besøkte Bjørneboe på Veiland. Og et konkret resultat av besøket var at han donerte 2000 kroner til å pusse opp vårt anarkistiske hovedkvarter i Hjelmsgate 3. Og jeg må personlig si at jeg har blitt veldig påvirket av samtalen jeg hadde med Jens Bjørneboe og essayene han skrev om anarkismen. Fordi hans hovedbudskap var ikke den aggressive, voldelige anarkismen, altså bombekaster-anarkistene, men han fremhevet anarkismen ikke som en absolutt ideologi på linje med marxismen,
men sa at det alltid dreide seg om grader av anarkisme, og at et samfunn sunt i den grad det har anarkistiske trekk. Og man kan jo si at norske samfunn har visse anarkistiske trekk. Ved stor innflytelse for grasrota. Og det en uttalelse som har brent seg fast i mitt sinn og påvirket meg senere. Og han sa omtrent følgende i en av våre samtaler. I politikken det en akse fra høyre til venstre. Men det en annen like viktig akse som går på kryss og tvers. Autoritær til anti-autoritær. Og i alle tiårene etter har dette fremstått som mer og mer en skarp og viktig observasjon. Det vi ser at i alle sektorer av samfunnet, politikk, religion, kunst, arkitektur, så har vi et skille mellom folk som opptatt av å få makt og bruke sin kunnskap til å få makt, og mennesker som opptatt av å dele sin kunnskap, og som ønsker å inkludere flest mulig mennesker, altså de autoritære og de anti-autoritære. Og vi ser jo det i dagens samfunnsdebatt også. Et veldig interessant verk av Jens Bjørneboe, som faktisk nesten ukjent, det teaterstykket Røde Emma. Og vi har i dag her en sentral person i forsøket på å få dette publisert og satt opp. Dag Kongsvik, han kommer kanskje med et lite innlegg etter hvert. Men Jens Bjørneboes teaterstykke Røde Emma, det handler om anarkisten Emma Goldman i Chicago på slutten av 1800-tallet. Og han ga dette manuskriptet til Henning Dahl, som drev med alternativ teater og var anarkistisk aktivist. Og det var igangsatt forsøk på å få satt det teaterstykket opp. Så døde Jens Bjørneboe og hans etterlatte, og også noen av hans forfatterkolleger, mente at dette teaterstykket, det var ikke ferdig fra Bjørneboes side, og det ble faktisk forbudt å selge det heftet med Røde Emma. Og det aldri blitt satt opp, men det ligger et manus på Nasjonalbiblioteket, og jeg håper at det kan bli trukket frem, og selv om det var uferdig, store kunstnere får jo også sine uferdige verk presentert for offentligheten. Så jeg skal til slutt bare si et par sitater fra Jens Bjørneboes tekster om anarkismen. Det var et foredrag han holdt i det norske studentersamfunnet i 1971. Det helt sikkert at anarkismen i dag bare kan eksistere som et innslag, så å si som et adjektiv. Det vil dreie seg mer eller mindre om sterke innslag av anarkisme, og mer eller mindre grader av virkelig demokrati. Jeg tror altså ikke på det absolutte, på ingen måte på et enten eller, men bare på et både og, bare på grader. Det dreier seg om frihet kontra sentralisert regjeringsmakt. Intet vekker et slikt hat hos de trygge, frelste troende som den skeptiske, kritiske tanke, som viljen til å se efter selv, til å undersøke nedarvet sannhet selv, før man godtar den. Det på dette punkt at anarkismen i alle dens former skiller seg radikalt fra alle andre politiske bevegelser, fra den konservative såvel som fra de revolusjonære. Så dette var en oppsummering av min inspirasjon fra Jens Bjørneboe.
Nå skal vi få et innlegg som fokuserer mer på Jens Bjørnebo som forfatter, og det Henning Næss, som skal ha et innlegg. Du kan jo kort presentere deg selv og din bakgrunn. Jeg representerer tidsskriftet Cogito, som har eksistert årgang 23. Og jeg skriver jevnlig i ny tid. Og jeg har vært en ganske jevn, entusiastisk Bjørnebo-leser siden typisk ungdomsårene, selvfølgelig. For det er jo nettopp det som saken, det at alle som nevner Bjørnebos forfatterskap, ungdomsårene. Det det. Og så har mange sier at de blir ferdig med han da, når de kommer over 23 eller 24, men det har aldri skjedd med meg. Jeg tror jeg har lest han jevnlig hele veien opp til i dag. Fordi forfatterskapet så bredt, det så mye å ta fatt i, at når du blir lei av romanene, så kan du gå over til essayene. Når du blir lei av det, så kan du lese diktene, for eksempel. Og jeg spesielt glad i Bjørnebos poesi. Jeg mener de har noe evig ved seg, som går langt utover forskjellige tidsmessige konjunkturer og styringer og sånne ting. Når det gjelder intervjuet der, så det at han gjør Bjørnebo, han helt motsatt av nesten alle andre mennesker, fordi det folk gjør når de blir konfrontert med ting de har gjort, det at de legger seg flate, de legger seg ned, og han legger seg over. Ikke sant? Sier du har drukket to flasker whisky om dagen? Nei, det tre. Ikke sant? Det tre. Så han legger seg aldri flat, han legger seg ned, han på en måte, han så egen i seg selv, at han aldri ber om unnskyldning for noe han gjør. Han står inne for alt han gjør, og det faktisk en veldig sjelden menneskelig egenskap, som veldig lett å bli festet seg ved når man spesielt i ungdomsårene, hvor det veldig lett å oppfatte voksne mennesker som feige, unnvikende, løgnaktige. Så det veldig mange som fester seg ved Bjørnebo. Han faktisk mange som har sagt, han den eneste voksne jeg trodde på, det mange som har sagt. Og det jo en ekstrem tillitserklæring til et menneske man aldri har truffet. Det mange gode forfattere på samme tid som Bjørnebo og Mykle skriver jo minst like godt. Men identifikasjonen til Bjørnebo helt spesiell for veldig mange. Det ikke så lett å svare på hvor den identifikasjonen nødvendigvis ligger, men det kan ha noe med ærligheten hans å gjøre. Men det har også noen ting med viktigheten i den problematikken han tar opp, at den så sentral for menneskets eksistens, at den aldri kan gå ut av bøkene. Og så det noe med måten han gjør det på, som egentlig mulig å forstå når du 17, for han bruker jo, for å si sånn, en veldig voksen form for ironi, da. Som jeg ikke tror jeg forstod helt den gangen. For eksempel i Stillheten så det en skildring av djevelen som får lov til Gud å komme fra helvete til jorda. Han kommer til jorda, og han kommer til et sted i Italien, men der det så mye løgn og utbytting økonomisk, og han blir brukt av han skal gifte seg med en 14 år gammel jente som nekter å gi ham seksuelle tjenester, og moren hennes utnytter ham, og han blir vitne til en forferdelig tortur. Så til slutt så sier han til Gud, vær så snill, få meg tilbake til helvete, dette for jævlig. Ikke sant? Altså, helvete fullstendig akterutseilt i forhold til den faktiske virkeligheten djevelen da opplever på jorda. Så sier Gud, ja, skal jeg sende deg til Spania i stedet da? Nei, ikke visisjonen. Den vil jeg i hvert fall ikke, orker i hvert fall ikke. Så han kommer da tilbake til helvete igjen, og trives da der, trives mye bedre enn på jorda da. Og det må man kalle en avansert voksenironi, som ikke nødvendigvis så lett å forstå når du 17. Jeg forstår en flik av det, men jeg forstår det mye bedre nå. For nå har jeg mye mer livserfaring å bygge på enn jeg hadde da. Så jeg mener, bøken har veldig mange trinn, og de går ikke ut av moten når jeg blitt 50. Tvert imot, jeg forstår det mye bedre nå på grunn av en økende grad av livserfaring, som også trengs for å forstå Bjørnebos innsikt i livet.
som kommer av en helt speciell livserfaring som han tilegnet seg. For dette ikke, det virker ikke litterært, altså, som Kai Skagen en gang sa. Jeg tenkte ikke på Bjørneboe som et skrivende menneske, jeg tenkte på ham som et handlende menneske. Jeg tenkte ikke på ham som en person som satt hjemme og skrev i det hele tatt. Han var en aksjonist. Han virker aksjonistisk gjennom litteraturen sin. Det var liksom bare et forsøk på å formidle noe begeistring, da, fordi det rett og slett, jeg reflekterer bare den begeistrede leseren. Egentlig. Ganske enkelt. Så det jeg har skrevet da, i Cogito, det en artikkel som heter Stjerner og ekskrementer, som tar for seg et tema som ble presentert av Kai Skagen i Norge, Vårt Norge for noen år siden, nemlig Bjørneboe og Europa-problemet, som har ganske mange ulike aspekter. Den gangen så hadde du intellektuelle som hadde en slags følelse av at Europa hadde sviktet den tredje verden. Det en diskusjon som pågår fremdeles, blant annet Terje Tvedt blant annet inne på noen av de samme tingene. Men den gangen var det spesielt Jean-Paul Sartre og andre som mente at det eneste ærlige en intellektuell kunne gjøre var å foreta et svik mot den europeiske kulturen og gå over til den tredje verden. Og Bjørneboe et opplagt eksempel på en sånn tredjeverdenist. Altså en som tematiserer problemet med å være europeer. Og det går jo ikke da på at du har gjort noe galt. Det nok bare å være en del av den tenkningen for å være en overgriper. Hva en har syndet har vi alle gjort. Han knytter det sammen med den kristne syndefallstanken, eller arvesynstanken. Knytter det sammen med det skyldkomplekse du da står overfor ved å være et bevisst intellektuelt menneske som da har vært vitne til overgrep, og han tematiserer da i stor grad i bestialitetens historie, så det jo europeerens overgrep. Han stiger jo ikke så mye om andre typer overgrep som ikke foretatt av europeere, selv om de er nok av eksempler på det også. Så det europeeren han tar utgangspunkt i. Og jeg tenker det jo det fordi han europeer selv. Det ikke fordi han vil fortie. Han jo ikke en kommunist. Han forsvarer jo ikke Kina. Han bare la være å nevne det i den samme grad. Da. Så han jo ikke en... Han begår jo ikke de feilene. Historiske feilene som kommunisten har gjort, hvor det blir nødt til å be om unnskyldning etterpå, fordi det gjør han ikke. Men du kan si at han allierer seg med kommunistene, blir en slags kommunist-anarkist. Han allierer seg med kommunistene, fordi han forsvarer en verdensrevolusjon, og det står jo ganske tydelig i begynnelsen av stillheten. Når den siste russer har hengt seg i tarmene på den siste amerikaner, det jo ikke akkurat, det var som sa at Bjørneboe ikke var en voldelig anarkist. Jeg faktisk ikke tilbøyelig til ikke å være enig ut fra det som står her. Når den siste russer har hengt seg i tarmene på den siste amerikaner, det ganske tydelig. Og deretter delt resterende stormakter opp i fredelige små kommuner, vil jorden igjen bli beboelig, men det en illusion. Alt må gå en annen vei, slik som tingene har foregått hittil. Og så videre. Jeg mener at altså, selv om han hadde besøk av en raffer hjemme, RAF-er hjemme, og han var tilbøyelig til å forsvare... Altså, revolusjonen ville komme av seg selv, så det spilte på en rolle om du forsvarte den eller ikke. Men det jo et element av at han på en måte ser at den voldelige revolusjonen, den vil bare komme, så da har det ikke noe hensikt om du for eller mot den i det hele tatt, for å si sånn. Som du da mener at han forsvarer eller ikke forsvarer, nei, han gjør ingen av delene. Han bare fastslår at det kommer. Ja. Så det jeg har prøvd å behandle i denne artiklen, da, det til dels dette problemet som handler om det å være europeer, og så frem til du et tenkende menneske, så vil du få en voldsom skyldfølelse i forhold til det europeiske, på grunn av det overgrepet da, som Europa har begått mot
spesielt afrikanske land, og det handler blant annet om Frankrike og Algerie. Frankrike var jo i Algerie fra 1848, og begikk jo ubeskrivelige overgrep mot sivilbefolkningen der. Og Bjørneboe er jo veldig glad i å beskrive, altså han er jo ikke en person som måtte uttaler seg i svevende vendinger om det onde. Han går rett inn, det er oppskjæring av rygg, det er riving av tarmer, ikke sant? Han sparer ikke på konfekten, altså. Ikke sant? Det er virkelig nøyaktig beskrevet. Og ut fra hva Marianne Bjørneboe fortalte meg, for jeg intervjuet henne, så underholdt han gjerne barna sine med det samme. Ja. Det kunne godt komme til frokost, altså. Ja. Så, men det som er poenget da, det er at Kai Skagen, som da har skrevet en veldig god bok som heter Norge vårt Norge, tar ganske hardt fatt i Bjørneboe og liksom ryster ham litt da. Og sier at det er utdatert. Det er utdatert form for livssyn i Bjørneboes bøker. Jeg er sikker på at det er mer polemisk, men det må jo være en mening med det. Og det er at den europeisk sentrismen er utdatert. Jeg mener, det jeg prøver å si i min artikkel er at det europeiske hos Bjørneboe har flere aspekter. Det er ikke bare det tredje verdenistiske aspektet. Han har et annet aspekt som går på det mer esoteriske, eller du kan også kalle det antroposofiske, da, som jeg er litt redd for å bruke det ordet. Altså det utkom en veldig fin bok på 80-tallet som heter Bjørneboe og antroposofien av Inges Kristiansen, hvor han tar det esoteriske eller antroposofiske aspektet og viser hvor influert Bjørneboe er av antroposofien i spesielt den siste delen av forfatterskapet. Du finner det spesielt tydelig i Haiene, men du finner det også i Jonas og spredt litt rundt. Men det er gjort med veldig forsiktig hånd, altså det er farget veldig forsiktig, og det han har gitt antroposofien sin egen personlige farge. Men jeg mener, uten å ta med den dimensjonen av forfatterskapet, så går du glipp av veldig mye, mener jeg. Så du finner det spesielt i Frihetens øyeblikk, spesielt sterkt, og i Haiene. Det dreier seg om det evige, det dreier seg om Heiligenberg, det dreier seg om lyset som overstrømmer Heiligenberg, det dreier seg om de små bjørnene, og det å hete Bjørneboe, hallo, det er kanskje en ganske opplagt kobling. Det er sånn at han måtte operere med to deler av seg selv, et lavere og et høyere jeg, hvor det lavere jeget opplagt selv er en liten bjørn. Og i begynnelsen av friheten, det betyr han, jeg har et arm på den ene lappen, står det. Kling, kling. Ja, ikke sant? Kan vel egentlig ikke sies mer elegant, men at jeg er selv en liten bjørn, jeg har et lavere jeg, og jeg har et høyere jeg. Så det er det fine med Bjørneboe, og som jeg tror gjør at man blir glad i han da, det er at han unntar ikke seg selv fra det han angriper. Han er selv en del av det. Han tror ikke at han er noe bedre. Han har så mye selvinsikt at han skjønner at han selv er en del av jævelskapen, og det gjør ham veldig troverdig som menneske. Ikke bare som forfatter, men som menneske også. Han virker genuint troverdig. Og jeg tror det er derfor man ler litt også. Det er liksom et sant menneske. Man ser et sant menneske. Liksom. En som ser tvers gjennom dritten og bare sier ting akkurat sånn som det er. Ok, han overdriver, men det er befriende. Så ler man. Liksom. Men poenget er at han er på jakt etter det andre Europa, vil jeg kalle det. Et Europa som ikke har begått blodige overgrep. Et Europa som ikke bare er utnytter den tredje verden. Og hvor kan man finne det? Han leter like mye i seg selv som han leter der ute. Han leter med dyp desperasjon, en enorm skyldfølelse, men med store kunnskaper om europeisk kultur. Han var intimt fortrolig med Goethe, Schiller, Rilke, alle sammen. Han kunne dem ut og inn, han kunne tysk. Han hadde et intimt fortrolig forhold til disse dikterne. Som
selv om dette forsiktig spredt ut rundt omkring, så kan man jo begynne å leve selv, og så finne igjen et nivå som ligger mye høyere enn det blodige nivået som bare handler om utrydningen av tarmer og sånt. Og hvis det bare var det, hvis det bare var en katalog over ondskap, så hadde ikke bøkene vært så gode som de er. Fordi han går så dypt inn i problematikken, og du merker at han selv er en del av det hele tiden, og det gjør at man tror på han. Hvertfall gjør jeg det. Så, men det er ikke en han, altså, han tar store sjanser som forfatter, fordi han prøver faktisk å svare på hvor det onde kommer fra, og Søren Eller, det er ikke gitt å svare på det. Hvor kommer det onde fra? Det er veldig lett å relativisere det og si, ja, men det handler jo bare om menneskets samkvem, at det oppstår noe sosialt og sånn, men der er ikke Bjørnebo. Han er metafysiker, så han tror at det onde er en selvstendig kraft i tilværelsen. Og når han da prøver å svare på det, så får ikke jeg noe sånn øyeblikkelig innsikt, for han sier nemlig, det onde kommer fra jordens indre. Og da tenker jeg, ja, nettopp. Jeg begynner å lure, hva i han mener med det? De onde kommer fra jordens indre. Det er ikke helt, for meg, ikke helt innlysende. Jeg er ikke enig heller. Men jeg tror han knytter an til Dante. Til det glødende lavaen inne i jordens midte. Ferdig, ja, nå er jeg ferdig. Jeg er snart ferdig, jeg er glad i å prate. Det onde har et konkret midtpunkt i jordens indre, den glødende lavaen. Og så er det det gode, det finner han små spor her rundt omkring, i et nydelig skildring som jeg skal lese til slutt, før jeg skal stoppe, av pinnsvinet. 2-3 steder i Kruttårnet. Han befinner seg utenfor gavehuset, og så ser han der om kvelden, så kommer det tassene. Jeg hadde glemt å sette ut melk til pinnsvinet. Og nu kom den lille, sorte og tørste klumpen over terrassen. Den kom ut av mørket som om den var ensomheten selv. Som om den var selve den forlatte skapning. Langsomt, lydløst, snusende efter fuktighet. Den gikk over terrassen og vendte snuten i alle retninger, helt bort til føttene mine. Når jeg alene, har den ingen angst. Den drikker vann eller melk av en skål, mens jeg holder den i hånden. Ja. Hvis noen interessert i politikk, så det bare å komme bort til meg. Takk for det. Neste innlegg Christian Vennerød, som kan fortelle litt om sine personlige opplevelser knyttet til Bjørnebo, også etter hans død. Ja, altså jeg jo ikke noen ekspert på Jens Bjørnebo, selv om jeg hadde stor glede av bøkene hans, av å snakke med ham. Men jeg har tenkt litt over hvor slett han ble behandlet av norsk offentlighet som dramatiker, og det har jeg tenkt å fokusere på. Det er et stort gjensidig tap for Norge og Jens at han ikke fikk være armslag, at han ikke fikk armslag for å være den dramatikeren som han ønsket å være i Norge. Og det var et konservativt nasjonalteater som holdt ham på armlengdes avstand i stedet for å knytte ham til seg. Jens var ikke bare forfatter av dimensjoner, han var en samfunnsdebattant og provokatør som satte tankene i gang for å endre samfunnet. Det vil han også gjerne være på scenen. Jeg skal ta utgangspunkt da i det som Audun fortalte. En anarkistisk demonstrasjon på Nationaltheatret, 12. mars 1977. Men først ble jeg opprinnelig bedt av Audun å si litt om mitt personlige forhold til Jens. Jeg traff ham jo fra tid til annen de siste par årene før han døde. Da var han ganske skral. Han ser jo egentlig forbausende livet ut i dette opptaket. Og jeg betyr ikke noe særlig for Jens, men han betyr mye for meg. Og i noen sommer etter hans død, så leide jeg det huset hans, som han der ble intervjuet i, på Veira. Og der han også drepte seg selv. Med sin udogmatiske tankegang blir jo Jens sterk til at jeg etter hvert kalte meg en anarkist, til tross for at jeg, akkurat som han, ikke nettopp passet inn i forestillingen om hva en anarkist er. Og det er vel forstått ikke så mange som vet. Helt presist. Vi fant hverandre i at vi begge fokuserte mer på friheten og av individets grense mot samfunnet enn av å skissere revolusjonære systemer som noe veldig mange var opptatt av på den tiden.
Jeg spurte ham en gang hvordan han hadde det. Da svarte han ikke, men lente seg frem I stolen. Dro opp buksebenet. Og stakk hånden ned I sokken sin, og oppdro han en skalpell. Sa ingenting. Så det var tydelig at han I ettertid, eller var tydelig I ettertid, at han I lang tid tenkte over selvmordet, før han gjorde alvoralet. Det forteller litt om hva han egentlig ikke levde med. Dette var ikke noe spontant. Det fremmede var ikke noe spontan aksjon. Det var tydelig at Jens ønsket å være mer enn bare en forfatter som utgav ord mellom permer. Han var en fullblods samfunnsdebattant og provokatør. Det ville han også gjerne være på scenen, men Nationaltheatret, som var en naturlig sted for en dikter, av et slikt nasjonalt og internasjonalt format, slapp han ikke til. Det ga ham ikke den jobben som de fleste andre så at han ville være ideell som. En teatrets forfatter som kunne skrive I visshet når han ble oppført, hvis det ble bra. Den gjengen med anarkister som jeg vokket blant, og som Jens var venn med, ønsket også å bidra til noe annet med teater enn å spille gamle klassikere. Derfor provoserte det oss først at først etter at Jens hadde tatt liv av seg, valgte Nationaltheatret litt pompøst og plutselig å feire ham med et hjemmesnekret potpourri av tekster fra hans forfatterskap. Nationaltheatret kalte stykket «Jeg tar meg den frihet». Det var for så vidt en god titel. Min bror Petter, som på den tiden nettopp hadde stiftet Mephistofilm og laget Lasse og Geir sammen med Sven Wang, kalte det hele et sammensurium av dikt og sanger, et klipp- og limeprosjekt som var en hån mot Jens på all seriøs dramaturgi. Vi var ca. 15 anarkister som var enige I at Nationaltheatrets behandling av Jens var et provosering. Vi 15 sprang ut av Mephistofilm, Perlmorten teatergruppe og Gatavisa. Vi var en ganske godt sammenknyttet vennegruppe, og tilbrakte normalt flere kvelder sammen I uken. Vi kjøpte billetter til premieren, og et stykke ut I første dag blåste vi en fløyte, avbrøt forestillingen, og fikk slått på lyset I salen. Anna Sofie Langfeldt, som var den eldste av oss, og mor til en av oss, leste opp en avskyresolusjon som vi hadde forfattet. Den tok avstand fra at Nationaltheatret pyntet seg med Bjørneboe etter hans død, mens teatret ikke gjorde noe for vår tids største forfatter mens han levde. Hun innleder med å si, her har vi I det teaterlivs flaggskip som hovedansvar for at Jens Bjørneboe slutter. Her er vi. Her er vi I det teaterlivs flaggskip som hovedansvarlig for at Jens Bjørneboe sluttet å skrive dramatikk. Det spiller ingen rolle hvilken del av hans forfatterskap som spiller seg. Bjørneboe har selv beskrevet hvordan han ble utstøtt av teaterlivet, og hvordan gjentatte refusjoner tvang ham til å oppføre sine skuespill til romaner. Det bakgrunnen. Skuespillene hans ble først laget, så ble de gjort opp til romanen. I Norge mitt Norge skriver han, hvis en norsk forfatter skriver et spillbart stykke, blir de innen teaterkretser mottatt med samme rådløse fortvilelse som en familieskandale. Det som om familiens fattige niese plutselig har fått et illegitimt barn. Hun fortsatte I samme stil I 5 minutter, deretter marsjerte vi ut. En håndfull publikum fulgte oss. Det vil si, oss ikke helt presist, jeg ble igjen. Jeg hadde vært heldig å få jobben, og sitte igjen som observatør, og se hva teatret nå reagerte med. Teatersjef Arild Brinkmann tok ordet og sa at vår demonstrasjon viste hvor levende Nationaltheatret var. Nå jeg forlåt godt gjort av Brinkmann. At noe slikt kunne skje, sa han, viste nettopp teatrets kraft. Og at det var viktig at dette stykket ble satt opp. Meninger skal brytes, og en uenighet nettopp det som får kulturen til å leve og vokse. Og så videre og så videre. En samling floskler som var av stor kvalitet. Som floskler. Nå hadde ikke jeg store forhåpninger til min mann fra før. Han hadde fått jobben som regissør for filmen Høysommer, som min far produserte I 50-årene. Etterpå sa far,
at han like gjerne kunne regissert selv. Han var jo saksofonist. Så dårlig syns han Brinkmann var. Og far hadde rett. Han kunne mye heller regissert selv. Far regisserte og produserte 3 av de 10 største norske filmsuksessene gjennom tidene i de 15 årene som fulgte. Så det var på en måte Brinkmann som fikk det til. Det skal Brinkmann ha. Det støv på hjernen. Sønne Norge kjøper bil. Alltiders kupp. Ja, det er en liste på 20 filmer. Men i norsk teaterliv hadde Brinkmann makten. Han var sjefen på vårt viktigste teater. Men han syntes ikke det var nødvendig å svare på kritikken. Kritikken gikk først og fremst ut på at Nationaltheatret ikke hadde gjort noe betydning for Jens mens han gjerne ville skrive for teatret. Og det er jo opplagt en sentral oppgave for et nasjonalt teater, et statlig nasjonalt teater, å få til et samarbeid med tidens beste forfatter. Hvis ikke det er et nasjonalteaters viktigste oppgave, hva skal vi da med et nasjonalteater? Nationaltheatret gjorde ingenting. For meg ble denne unnlatelsessynden fra Nationaltheatret veldig tydelig noen år senere. Da hadde jeg gitt ut boken Arbeid mindre, lev mer, som var en blanding av humor og fakta og ting som jeg hadde lært i Gadavisa. Og jeg argumenterte for at mange heller ville ha frihet fra arbeidet enn det som var alle norske partiers hovedparole. Arbeid for alle! Det var jo fint for dem som fikk hobbyen sin som arbeid, men det var ikke så morsomt for dem som stod sånn hele dagen. Boken min ble årets desiderte bestselger blant ikke-skjønnlitterære bøker i Norge, og det ble oversatt til svensk og dansk, og skapte bølger i alle 3 land. Og det som nå skjedde, var svært overraskende for meg, men det setter Nationaltheatrets manglende tilbud til Bjørneboe i et nesten grotesk lys. For teatersjefen på Dramaten i Stockholm ringte meg. Han spurte om jeg ville skrive et stykke om bevisst arbeidsskyhet for Dramaten. Kanskje jeg kunne ta en tur til Stockholm? Så kunne vi snakke om det. Ta med din kone, sa han hyggelig. Ok, vi dro over, og jeg inngikk avtalen med Dramaten. Dessverre fant jeg aldri grepet for å lage et teaterstykke. Jeg var ikke noen Bjørneboe. Så jeg ble aldri oppført på Dramaten. Men det var jo min skyld. Ikke Dramaten. Dramaten som internasjonalt er et mye større og viktigere teater enn Nationaltheatret, spurte altså uoppfordret meg, en utlending, om å skrive. Det vesentlige i denne sammenhengen er altså kontrasten til hvordan Nationaltheatret behandlet en mye større forfatter enn meg. En stor forfatter fra teatrets egen nasjon. Jens ville gjerne skrive dramatikk for et stort teater, og det var åpenbart for alle i Kultur-Norge at det hadde vært bra. Men Nationaltheatret brød seg ikke før etter at han var død. Dette er ille, fordi Jens fortjente en bedre behandling, men det er også ille fordi det forteller noe hvor elitært og sært det norske teatermiljøet var på den tiden. Vi som demonstrerte på Nationaltheatret som filmscene denne kvelden, opererte stort sett på teaterlivets skyggeside den gangen. Vi tilhørte de ikke-profesjonelle, de som ikke var ansatt på et nasjonalt eller regionalt teater på akseptabel lønn med offentlig støtte. Selv hadde jeg noen år før, som teatersjef på Romerik Teater, et lite filmteater på Romerike, vært med å stifte Teatersentrum, en organisasjon for oss som falt utenfor. Jeg deltok i 2 såkalte aksjonsteatergrupper på den tiden, men jeg var ikke egentlig produsert på bakgrunn av oss, selv om 2 av mine kolleger til slutt forsvant til Grenland Friteater for å kunne utfolde seg der. Jeg var provosert over hvordan de 2 mest interessante teatergruppene i Norge også levde på sultegrensen. Det var en annen side av det samme. Jeg snakker om Trappteatret, og særlig anarkistiske Perleborden. De måtte spikre sine kulisser selv og sy sine kostymer, i tillegg til å skrive sine sanger og sketsjer selv, spille instrumenter, synge og regissere. Riktig nok til tilskuernes overveldende jubel og glede. Men spurte Nationaltheatret dem da, som et alternativ, om de ville skrive et eller annet stykke eller bidra på andre måter? Nei. Tittelen til stykket på Nationaltheatret var «Jeg tar meg den frihet». Ja. Jens forstod det. Ja, det er normalt nødvendig å ta frihet. Den gis ikke. Vi tok oss friheten til å stanse forestillingen. Akkurat som den tidens anarkisk
Orienterte ungdommer tok seg friheten til å røyke hardt i parken, til å la håret gro, til å mistro den eldre generasjon, til å nekte militæret til å utforske sin seksuelle legning, til å la kvinner anse seg som minst like mye verdt som menn, til å spille rock og roll, og til å finne mening med livet utenfor lønnsarbeidet. Det var anarkismen. Takk til Kristian Hennerød. Nå skal vi få Truls Lie, som redaktør I Ny Tid. Jeg vil bare nevne at Truls har tatt med seg en bunke av Bjørnemo spesialnummeret av Ny Tid, som nettopp har kommet. Og det en gave til dere som sitter her. Dere får slåss om dem hvis det ikke nok til alle. Truls, du her? Her kommer det. Vær så god. Det veldig lyst, men ok. Jeg prøver å se på den lille skriften jeg har skrevet her, da, men jeg får se hvordan det går. Altså, Bjørnemo han skrev, tror han sa selv at han har skrevet 1000 artikler, jeg tror kanskje det var en overgivelse. Men altså I aviser har han skrevet veldig mye, og vår forgjenger, Orientering, altså Ny Tid, var altså, Orientering ble skiftet til Ny Tid I 75, og der skrev han veldig mye på slutten av 60-tallet og litt utover 70-tallet. Så han har vært en, hva skal vi si, hyppelig bidragsyter til avisen som jeg representerer. Da. Jeg tenkte å nevne litt fra det. Altså, han ble også intervjuet av Kjell Kolsen, som var min forgjenger redaktør, I 65, tror jeg det var, på Teaterkaféen. Og da ble det skikkelig opprør internt I Orientering, for da mente Tore Linn Eriksen en del av de at Bjørnemo han var alt for mye en sånn litt sånn salongradikaler, altså en åndsmenneske og for mye individualist. Så han måtte ut, for han ville ikke ha en sånn her. Men heldigvis så var det 4-4 I relasjonsrådet, og Kjell Korsen bare kjørte over og sa, vi kjører videre. Og det kom jeg tilbake til slutt. Men jeg tenker jeg skulle si litt om, ja du finner jo en del artikler I litt dyre siden vi har da, fra gammel orientering I avisen nå. Vi som elsket Amerika, uten en tråd, forskjellige ting som jeg har tatt opp der. Eller som artikler av Bjørnemo selv og andre ting. Men jeg tenkte jeg skulle si noe om tre artikler som vi også har på nettsiden vår. Handler om sosialisme og frihet. Jeg skal ta det litt mer politisk, for jeg ja. De andre har jo snakket om teater og omsliv og sånn. Jeg går litt mer inn I det å være politisk. Akkurat som I Ny Tid en type inspirert Bjørnemo. Det inspirert av han på mange måter. I dette sosialisme og frihet så sier han en god del om kolonialismen I starten. Han tar opp Kong Leopold I Kongo, som han sier I løpet av 10 år så ble det desimert, altså han har dette riksmålet da, det ble desimert fra 30 millioner til 8 millioner I løpet av 10 år. Altså hvilke redsel var det de opplevde der når Kong Leopold kom ned og brukte det som sin egen lille sandkasse. Altså det var gummiplantasjer som skulle da altså han tok alle menneskene der og satt dem som slaver inn på disse plantasjene og sette pengene hjem til kongeriket Belgia. Det noe med den forferdelige kolonialismen her da, som Bjørnemo tar tak I, også med Vietnam. Så man sier at en 500 000 amerikanske soldater ble sendt ned, og så tar han tak I det økonomiske. Så jeg mener Bjørnemo var en intellektuell, politisk, altså engasjert, og det viser, ser man I disse tekstene. For eksempel økonomiske, hvor mye kostet en Vietcong-soldat å få en drept der nede, tror dere? 2 millioner kroner per person du drepte. Det mange som ble drept der nede. Og det samme med Kong Leopold, altså det var penger det dreide seg om. Det mye det som bakgrunnen. Men altså det hovedsakelig disse tre essayene som kom på I 66-67 på vinteren, så var det ytringsfriheten som var hovedtemaet. Det har jeg tenkt å si litt om. Det var ytringsfrihet, vi kan jo tenke på det nå 50 år etter. Er det egentlig et problem lenger? Norge og sånn? Jeg vet ikke. Kan man si det meste, kan man ikke det. Men altså, det noe med å tenke på dette nå med Assange-rettssaken I London. Altså, det ganske aktuelt internasjonalt. Og Sverige, som også var med på dette her, også medskyldig I den bakhavskelsen som de stod for der. Og man kan vel kanskje spore opp hvis man klarer det etter hvert. Både CIA og andre som har vært inne på
Vi har flere artikler om massage, og det noe med ytringsfriheten som Bjørnbo tok opp, som jeg synes ganske viktig. Han sveiper litt innom Skandinavia, Schweiz, Kanada og andre land som har gamle parlamentariske tradisjoner, og ut fra det vil aldri si nei til at folk skulle få ytre seg. Og så sier han litt kritisk at Tyskland og USA, de må jo vurdere, ytringsfriheten så fri der og sånn, etter over 50 år siden. Så tar han opp også Frankrike og Russland, som ikke så veldig bra. Vi kan jo tenke i dag hvem av de to som kjemper for ytringsfrihet og ikke. Han sier det flere ting av ytringsfriheten, altså han sier også at dette er de fleste egentlig så interessert i ytringsfrihet da? Hvor mange er det egentlig som engasjerer seg? Er majoriteten av norske folk eller tyskerne, hvem det er de interessert i hva som skjer? Politisk? Jeg tror ikke det. Jeg tror det en veldig liten gruppe, og han bruker sånne ord selv, Bjørnbo, som den mikroskopisk lille andelen. Det han sier, en håndfull profesjonelle pressefolk og skribenter, en del vitenskapsmenn, politikere og noen enkelte individualister, sier han. Og det kaller han de ureserverte ærlige, når vi så her i sted. Så, men han går også inn på dette at folk er veldig dogmatiske. Vi lager skiller, sånn som øst-vest, høyre-venstre-siden. Jeg ikke så glad i uttrykkene. Jeg vil heller gå inn på sak. Dette med svart-hvitt-tenkningen, det ødelegger også en del av dette. Altså, en ting er staten, og staten på en måte holder på. Når man sier at man er anarkist, så er jo reduksjonen av staten en av programmene, sammen med kapitalisme og militarisme. Men altså, det er noe med folket selv, altså den tause majoritet, som er ødeleggende for ytringsfrihet. Så det er ikke bare det at vi har fått den. Sosiale medier i dag kan du jo tenke på. Hva er det sosiale medier gjør for tiden? Med harselering, drittkasting, mobbing, påstander hele tiden, argumentasjonen har forsvunnet. Jeg har selv vært utsatt for det. Med 9-11, vi tok opp en del interessante punkter der. 3000 kommentarer på Facebook etterpå. Utkastelse av klassekamper, får ikke lov å si noe sånt der. Så videre for ny tid, fatter han 1,5 millioner kroner på det. Så det er ikke sånn at ytringsfriheten bare er der, og vi kan si hva vi vil, og gå inn på en del problemstillinger, og få en debatt av det. Nei da, han skal du tise ihjel. Så det er mange ting her, om det er konformisme, eller om det er tause majoriteter og så videre. Ytringsfriheten har ikke så enkelt altid. Men det kan du jo tenke litt på, dette var mye av det jeg sier nå, er jo også fra 50 år tilbake. For vi har dette informasjonssamfunnet i dag. Og så sier han også, det er jo noe med når ytringene blir kuet ned, så skjer det jo også noe. Sånn som han sier med Jesus som ble korsfestet, han fikk ikke lov å ytre seg altså. Sammen med apostelen Paulus, han ble halshugget, Petrus og så videre. Men som han sier, det hjalp ikke, kristendommen kom opp på den måten. Så bruker han denne metaforen av Bjørnebo, han sier at når du har en gummiball i hånden, du klemmer den og klemmer på den, så klarer du kanskje ikke å klemme så godt, så den begynner å komme opp igjen. Men klemmer du hardt, så kjenner du også hard motstand. Han bruker det som en sånn litt metafor da, på disse, om det er Assange, hvem det skulle være i dag, men altså på disse menneskene, de få han snakker om da. Så i orientering så likte det ikke så godt at han var individualistisk og snakket om disse enkeltmenneskene, de vil ha han ut, men altså, jeg har litt mer sjans for den individualistiske tendensen. Og hvem er disse menneskene? Det er også interessant, jeg vil ta det som et siste punkt, at som Bjørnbo da har også blitt sagt her før i dag, at han snakker om de menneskene som kanskje skaper noe nytt. Hvem er de? Er det drittsøkende? Er det de som de virker liker? Altså, han sier da sånn, i forbindelse med sensur, da, hvem er det? Nei, ikke sensur, men hvem er disse? Han sier det. Den europeiske kultur er skapt av forbrytere, drankere, syfilitikere, sinnssyke, epileptikere, narkomane, homoseksuelle, psykopater og nevrotikere. Det er liksom hans måte å si det på. Det kjenner vi jo til nå, de som har lest det. Men han sier det er ikke såkalte sunne krefter som skaper en kultur. Det er ikke skiløpere og gymnastikklærere. Så I den forbindelse så nevner han også i 1848 så kom det kommunistiske manifest, men også samtidig så fant man det vi kaller altså anestesi. Det var tre amerikanske ledere som kom med det.
De oppdaget det, altså alle kom ut av disse djevelske smertene som det var å bli operert uten å bli bedøvet. Så i 1848 så kom dette, og hvem var de tre personene? Jo, den ene, han døde av et sinnssykt klassyr, den andre av depresjon og fattigdom. Den tredje var en alkoholik og narkoman, han drepte en prostituert på et bordell i New York. De har vi jo takket for, kan vi si det. Det andre eksempelet er Semmelweis, som kommer med aseptikken, altså det aseptiske. Og hvem var Semmelweis da? Som Bjørnmo selv har beskrevet han som, så var han vel en drukket båt han også. Som har holdt med kvinnene og det ene og det andre. Men det spesielle med Semmelweis, som også Kjell Korsen sier, han anmeldte nasjonalteaterstykket, det ble faktisk satt opp der, Kristian. Og da tok han for seg det, så han mente det var et helstøpt stykke. Men det som er spesielt, kjenner dere Semmelweis-historien? Ja. Ja, det gjør det. Jeg kan ikke gå inn på det for mye. Men også denne klorkalkoppløsningen som han til slutt fant, det reduserte det de sa 30, altså 30 til 0, var det 30% av alle kvinner som fødte døde, fordi han som satt seg ned ved sengen din, det var jo da legen, men han var jo sykdom selv, var ikke kul. Så når de ble smittet alle sammen, men det har holdt på i 20 år, altså med så mye motstand, og den type menneske da, som ikke kunne sett selv nødvendigvis var som noe særlig edel person som gikk rundt og så fin ut, men han kjempet for det han hadde sett av egen erfaring, og det knekket han til slutt da. Og det man sier i historien er at han skar seg i fingeren, han var helt nedbrutt, og fikk da en infeksjon, og han endte på sinnssykehus og døde der. Så det er noe med de typene, de menneskene som bringer verden fremover, og vi vet jo en som har drukket nok alkohol og selv døde av det, og det har vi også skrevet litt om i forbindelse med Fassbinder og han, at var den verden han tok tak i, drepte den han egentlig. 20 år med alkoholforbruk, det er ikke enkelt. Og så kan man da spørre til slutt, de som stiller seg opp mot myndighetene i dag, vi har 6000 eksperter nå, leger og professorer som har gått ut mot koronasituasjonen. De mener at PCR-testen er ganske usikker, at det er masse falske positiver som heter, og dette har de gått ut med for å prøve å se, er kuren verre enn sykdommen? Hvor mange dør av den? 50-100 millioner mennesker på sultegrensen i Afrika får muligvis ikke de ressursene de trenger og kan gå dukken av dette nå. Så det er noe sånn, bare for å få deg til å tenke litt, her er det noe med, er kuren verre enn sykdommen? Det tok Semmelweis, det var en der, parallelt til Semmelweis der og de andre. Jeg bare ender der, jeg så har det noe å tenke på. Alle de trykksaksen ligger litt der. Det er også en artikkel om Visten. Og det er en liten folder om boken om Gatavisas første 17 år som kommer i høst. Og det er mye om Bjørnbo. Denne Visten er jo veldig flott. Og jeg siterte min litt moralistiske vurderinger av at det stod på Klubbsjø. Men nå får vi et litt innspill fra Jørgen Roll om denne bussen. Og han er direktør på konserthuset, og dermed også direktør for den kjelleren vi nå sitter i. Vær så god, Jørgen. Hei, hei. Jeg har ikke mikrofon, men jeg har vært i garden. Jeg må bare presisere litt om Dusjens torso, som havnet på Klubbsjø, som var her fra 1971 til 1985. Og når Klubbsjø gikk konk, så tok Attila, den som var i kjøleskapet, to bæreposer og dro hjem. Og ble hjemme. Og etter noen uker så fant vaktmesteren på Oslo Konserthus ut at den bysten av Klubbsjøen, den burde jeg kanskje ta vare på. Så han la den i bølgepapp, og lagret borte i Oslo Konserthus over veien i kjelleren der borte. Jeg må ikke ta alt om igjen. Men han la, altså det er en vaktmester som jeg ikke husker navnet på. Han tok vare på den torso i bølgepopp i kjelleren på konserthuset. Der lå han i mange år, inntil det kom en utskremt medarbeider fra Oslo kommunens kunstsamlinger og skulle telle opp hva de hadde utplassert av kunst. Og så kom de til en sånn linje hvor det stod Torus og Knut Sten.
Det var ingen som kunne gjøre redde for. Og så klikket det inn hos Per Hode til vaktmesteren. Det ligger noen greier i bølgepart. De der. De dro over veien, og der lå den i bølgepart. Dette var langt på 90-tallet. Og da tok Oslo kommunes kunstsamling og plasserte Thorsson på Deichmann. Den har stått på Deichmann inntil 2017. For da var Oslo konserthus blitt 40 år, og vi hadde skiftet all kunsten i Oslo konserthus, som dere burde komme og se på, ble bare norske modernister fra 70-tallet som henger i det flotte arkitektoniske huset nå. Gruppe 5, hele gjengen, det er bare de der borte. Men da kom Oslo kommunes kunstsamling med den på en jekketralle på vår 40-årsmarkering i Oslo konserthus. Den hadde sånn hvit duk over seg. Og da sier kuratoren, eller den, hun heter Ingeborg. Jeg gikk la salen her på gang nå. Alt for gammel for meg. Men da kom Ingeborg med den lysten og sa at de hadde ringt opp til Deichmann. De hadde ikke forespurt. De hadde bare informert om at Jens skulle hjem. Så trillet Jens inn. Og så var jo Oslo kommunes kunstsamling informert om at vi holdt på å grave ut 14 tonn asbest og sette ut rommet her i stammen. Så Jens er hjemme. Jeg vil bare presisere når dere var her. Og tusen takk til Audun for at du bringer så mye fine ting til et lys, for det er akkurat det det er ment til. Panelsamtale, og i Bjørnbos anarkistisk hånd kan også folk melde seg til meg hvis vi har et kort, fyndig innlegg om et eller annet ved Bjørnbos livsverk, som de vil si. Men nå skal jeg få en musikalsk innslag. Det er Anders Baalsrud. Han spilte i Stiftelsen med Kari Bremnes på 80-tallet en periode. Nå har han gjenopptatt sin musikalske karriere, og han skal fremføre noen låter som både er til dels av Bjørnebo, og som han mener gjenspeiler litt av Bjørnebos budskap. Hvis noen nå vil gå og i barn eller sånt, eller man må kanskje bestille på nett, man har ikke lov å gå i barn, så kan dere gjøre det. Det er et par minutter vi begynner. Anders, der kommer du. Jeg har vært i sambandskompaniet, og det har noe med samband å gjøre, så jeg har lært meg litt dette du gjør også. Jeg skal rigge litt, så hvis jeg skal kjøpe noe i barnet eller utkopp, så er det ikke noe. Det var bare toner, så jeg turte ikke å spørre meg til. Nei, det er ikke så bra. Så så du etter veien? Ja, nei. Og natt der vilde synger dag og natt fordi den slapp å dø. Det et gammelt onde triks for bønnene på Capri. Bønnene på Capri Ø har øre for musikk, har øre for musikk. Litt i fugleriket.
Fuglene er frihetssymboler. Bjørnmo skrev om fugleelskere. Men det litt tilfeldig at jeg valgte ut denne, for denne sangen her, den har jeg helt fra gymnasietiden, hvor vi dro på jazzklubben i Oslo og lærte oss noen melodier som fremdeles sitter i hodene våre, og noen av dere sitter her. Og det kort og godt Broken Wings med Joe Mayle, som kunne vært skrevet av Bjørnmo. Somebody he broke your wings, little bird, you can't fly. Somebody hurt you, babe. Sanger som en tilpasset anledning da man har tekst. Så jeg prøver en gang til. Ain't it hard when you woke up in the morning and you find out that your better days are gone. All you have is memories of happiness lingering on and on. You might wonder who you can turn to on this cold and chilly night of gloom. The answer to that question
nowhere in this room. Kongsvik så forteller vi om sin forbudte utgivelse av Røde Emma. Vil du ha ordet? Nå forstyrrer jeg deg veldig. Jeg kom på noe veldig vakkert om Neil Young. Kan jeg bare lov å putte inn det? Alle eller fleste ser på OL-åpninger. Det veldig flott. Alle marsjerer inn. Så det OL-avslutninger. Det ser ikke alle på, for det litt da har alle tatt en doping eller ferdig med sitt og reist hjem. Men de viser altså en million duer som dauer og fyrverkeri for 40 milliarder til bråtstropp, og alt veldig flott, og de overleverer flagget til neste nasjon, og de viser frem det flotteste de har. Det var OL i Vancouver, da skulle Kanada ha OL-avslutning, og da hadde de en stor flott trescene og et leirbål som stod brant der, og så kom det beste Kanada kunne stille med, det var Neil Young som sang Long May You Run. Jeg glemte å presentere lyden som kommer herfra. Og her ser det Grateful Dead Anniversary Gitar. Meget bra. Med en Dove D-Armen mikrofon som forløperen for elgitaren. Ble brukt på plateinnspillinger rett etter krigen, og jeg kjøpte den brukt i London på tidlig på 70-tallet. Og de går for høye summer nå. Og bak her står det en helt non-digital, ren rørforsterker. En legende, der står den. Ja, bra. Det blir jo et Grateful Dead arrangement her. Litt senere, ikke sant? Det er 50-årsjubileum for American Beauty and Working Man's Dead i november. Ja. Det er veldig bra. Gratis. Dag Kongsvik, har du lyst til å si noen ord om Røde Emma? Hvis jeg ikke ramler på veien, så. Og etterpå så får vi et litt innslag fra Lars Elton om bysten og kunstneren bak. Kan jeg ta løst det der? Den der greier for det gitarren skal jeg gjerne spille på egentlig, altså. Et av mine favorittband. Ja. Sett den to ganger. Det ikke mange her som har. Nei. Jeg skal si litt om sånn... Jeg er forelegger. I sin tid var jeg ikke spesielt populær hos hverken André Bjerke eller Jens Bjørneboes familie, fordi vi tiltok oss retten til å gi ut Røde Emma. Det blir beskrevet som Jens Bjørneboes mest sjeldne bok. Den nest mest sjeldne, det er Uten en tråd. Ja, men det har seg sånn at langt tilbake, vi snakker 1975, så var det tre anarkister i Hjelmsgate 3-miljøet som bestemte seg for at vi trenger et mer, hva skal du si, åpent forlag på anarkistsiden.
Ikke bare forlag som stort sett ga ut medlemmenes egne bøker, men et forlag som kunne gi ut ja, mer litteratur da, uten at det var jeg eller noen andre I forlaget som hadde skrevet dette her. Av naturlige årsaker så kalte vi dette forlaget for forlaget Bjørnsons grav. For det synes vi det var et råstilig navn, rett og slett. Det har ikke noe mer sånn, dyp mening enn akkurat det. Det et tøft navn. Vi hadde da gitt ut et par bøker allerede. Vi var på den tiden bosatt I Læregutthjemmet, en okkupert gård I Pillestredet 34. Stort sett okkupert av anarkister og diverse folk som kom innom etter at de hadde vært I Slottsparken en tur og var veldig slitne og trengte et sted å krasje litt grann, så de fikk sove hos oss. Ja. Men dette forlaget hadde kontakt med en fyr som het Henning Dahl. Nå vet jeg ikke hvor mange av dere som kjenner Henning Dahl. Det mange. Det mange? Ja. Henning Dahl en veldig svært pussig skrue. Ble vel en skikkelig aksjonistkjendis en periode. Henry Kissinger var her på et eller annet besøk. Amerikansk utenriksminister. Ja, han var det. Ja, den hadde, burde han jo aldri ha fått selvfølgelig, men allikevel. Men han, I den anledningen hadde I hvert fall han vært på audiens på slottet. Og valgte da av en eller annen grunn å spasere et eller annet sted. Jeg vet ikke om han var på vei til SAS-hotellet eller hvor han nå en måte finne på å bo på det tidspunktet. Men han var I hvert fall på vei til fots gjennom Slottsparken, omgitt av ekstreme mengder med sånne folk med plugg I øret og en sånn krøllete ledning bak I nakken. American Secret Service. Da hadde Henning bestemt seg for å aksjonere. Han kom fra en eller annen aksjon, men hadde da tilfeldigvis pyntet seg som Vietnam, såret Vietnam-veteran. Med krykker, sin vanlige, sedvanlige hatt med det røde båndet rundt bremmen, blodige bandasjer, kommer gående gjennom Slottsparken på sine krykker, og hvem klarer å marsjere rett gjennom Secret Service og hele bunten, kommer helt opp til Henry Kissinger. Jo, Henning Dahl. Han går på forsiden av Dagbladet med den. Ja. Henning var tidvis innom oss I Pillestredet, så vi hadde litt kontakt med han sånn fra før. Og plutselig så dukker Henning opp med en bunke papirer. Og forteller gledestrålen at han har vært, ja gledestrålen og gledestrålen, han var vel egentlig litt sånn nede for... Den som hadde overlevert papirene, det var gode Jens, og Jens var ikke I spesielt god form på det tidspunkt. Stakkars. I alle fall, han kom da med dette manuskriptet, og på den tiden så hadde da Henning, hans store interesse, det var et teatersyndikat, som han av en eller annen grunn hadde døpt Røde Emmas teatersyndikat. Og han sa at jeg har fått et manus av Jens Bjørneboe. Jeg har fått beskjed om at jeg kan gjøre hva jeg vil med det manuset, og jeg vil sette det opp, men jeg vil også at forlaget Bjørnsons grav skal gi det ut som bok. Ok. Ja. Hva gjør du? Tre sånn halvsteine gutter som har vært på Bjørnsons grav og gjort det vi pleide å gjøre på Bjørnsons grav. Satt med da med et manus I hånden av Jens Bjørneboe. Hva gjør du da? Nei, det, altså det ikke noe særlig tvil. Du vurderer å gi det ut. Ja. Men dette her falt da selvfølgelig inn I... Da vi satt oss, bestemte oss at dette skal vi gi ut, dette et smykke som vi ikke kan underslå. Et teaterstykke av Jens Bjørneboe, det jo ikke akkurat noe man får levert I hendene hver eneste dag. Så
Men selvfølgelig, Jens handlinger kort tid etterpå kompliserte det hele noe ekstremt. Så da vi hadde etablert kontakt med en trykker, for vi var fortsatt på at vi gir ut dette, Henning har fått det, fått beskjed om at han kan bruke dette hva han vil, Jens så antagelig for seg en teateroppsetning, men vi ser for oss en bok. Det første vi da blir konfrontert med er at det Henning har fått er et manus på dansk. Ok. Vi kan ikke gi det på dansk, og vi lurer på hvorfor det på dansk, og vi finner vel egentlig ut at ok, dette en del av Jens skriveøvelser. Han drev jo med plenty av det, både på tysk og engelsk, det raste ut. Så hvorfor ikke også dansk? For vi skjønte også at teaterstykket ikke ferdig. Det en kladd. Han har ikke finpusset noen setninger eller på en måte gjort ekstremt mye med det. Men så det var helt usannsynlig at noen skulle ha fått tak i manuset, oversatt det dansk for å spille det i en eller annen obskure dansk teatergruppe. Så det slo vi egentlig fra, så vi fant ut at dette Jens sin skriveøvelse. Og så lenge vi ikke kan gi det på dansk, så får vi prøve å gi det en språkdrakt som ligner på det som Jens bruker i avisinnlegg, eller brukte da. Ja. Brukte i avisinnlegg og i på, sånn debattspråket hans, for det var atskillig mer konservativt bokmål enn Jens sitt litterære konservative riksmål. Så mens en annen av oss, Harry, nåværende eller pensjonert redaktør fra Egmont Forlag, han satt og oversatte, så fort sidene raste inn, satt jeg og satte dette her på en settemaskin på et trykkeri i Tønsberg. Men i og med at Jens gjorde det han gjorde, så fikk trykkeren vår kalde føtter. Så han sa, jeg skal trykke det, men dere får ikke lov å si at det jeg som har gjort det. Nei, det greit. Vi etablerte med en gang noe som heter Gravtrykk, Forlaget Bjørnsons Grav, Gravtrykk. Gravtrykk Oslo. Denne boka, vi bestemte oss for at ok, dette Bjørnebo, vi satser i hvert fall på et par tusen eksemplarer og prøver å få den ferdig til Hortenfestivalen. Litt tåkete når Hortenfestivalen i 76 far, men jeg tror juni-juli. Det eneste jeg husker Bjørn Gison Lind på fløyte og noen fantastiske svensker. Det var en utrolig hyggelig kveld. Vi fikk da denne boka sånn noenlunde ferdig, og ja, det kan du selv tenke dere. 1976, sommer, skuespill av Jens Bjørnebo, helt nytt til 5 kroner. Vi skal ikke si at vi ikke solgte ganske bra. Nei, for det gjorde vi. Vi solgte kjempebra. For det var vår kalkyle. Kalkylen lød egentlig på at vi skulle ha break-even på 3 kroner. Men for å unngå alt for mye veksling, så satte vi prisen opp til 5 kroner. Så det var da en sånn cirka 70 siders flis som gikk for 5 kroner. Men som det ofte går, når man, hva skulle du si, vi har vel egentlig tatt oss til rette, så det vel ikke noe å legge skjul på det. I og med at, som sagt, Jens gjorde det han gjorde. Det var liksom ikke noe snakk om at hei Jens, er du interessert i å sponse et nystartet anarkistforlag med den lille flisa av en bok? Det var liksom ikke hverken nei eller ja å få. Og Bjørnebos dødsbo, de sa nei. Her var det ikke snakk om å utnytte Bjørnebo på denne. Altså, jeg husker ikke hva de kalte det, men blant annet kommersielt. Det var også en av greiene.
Og hvis det noe som ikke kommersielt, så det faktisk gammel norsk motkultur. Det ikke spesielt kommersielt. Det ingen som har blitt rike. Har du blitt rike, Audun? Nei. Gatavisas grå eminense har ikke blitt rik av å gi ut gatavisa. Så dette her, altså kommersielt, det lo vi jo egentlig av. Men dess mer vi leste i dette brevet som havnet i vår postboks 275, sentrum, Oslo, der sto det nederst på arket at restopplag og eventuelt ferdige trykkflak skal leveres inn på et advokatkontor i Tønsberg innen en bestemt dato, hvis vi skulle unngå å bli beholdt erstatningsansvarlige og i det hele tatt bli trukket for retten. Nå burde vi jo selvfølgelig engasjert Audun som vår forsvarsadvokat og tatt den rettssaken. Så det kan, for da kan det jo hende at utfallet hadde blitt et annet. Men det førte da til at Røde Emma sannsynligvis produsert i 500-700 eksemplarer, og de, jeg har ett selv, og, men hvor de befinner seg akkurat nå, det ikke godt å si. De befinner seg veldig sjelden på antikvariater. Sist jeg sjekket, så kostet et mint eksemplar 3800 kroner. Ja, altså 3795 kroners prisøkning på de årene som har gått siden 1975. Det formidabelt. Hvis, men jeg må si en ting, hvis dere kommer over et eksemplar i et antikvariat, ikke bruk penger på det hvis dere har tenkt å lese det. Dere kan kjøpe det hvis dere har tenkt å putte det i en plastikkpose, aldri åpne det. Dette en motkulturell bok. Den produsert på aller billigste måte. Jeg åpner ikke mitt eksemplar, for første siden faktisk rimelig løs. Så jeg tenker at hvis jeg åpner mitt eksemplar for å for eksempel å sammenligne teksten med den jeg nå har fått av Audun, så tør jeg ikke det. For da kommer den boka jeg har til å bare dette fra hverandre. Det ulempen, så ikke kjøp den boka, vær så snill. Dere bør heller henvende dere til Nasjonalbiblioteket og prøve å få tilsendt en kopi hvis dere interessert i å lese det. Der også Bjørnebos originalspråk også med, selv om det litt engelske og tyske sekvenser. Det noen spørsmål? Sikkert ikke. Ha det. Takk til Dag Homsi. Og som sagt, det en annen variant av Rødømma ligger i manus på Nasjonalbiblioteket, og man kan lese den på spesiallesesalen. Jeg fikk en tillatelse fra Bjørnebos datter til å få en kopi. Men jeg mener at dette verket, det må nå publiseres, og man kan bare si at dette uferdig, ikke sant? Men det så interessant at det helt feil at det for tid. Vi skal nå fokusere litt på Jens igjen, og Lars Elton, du har tilbudt deg å si noen ord om kunstverket og kunstneren Fritz Steen. Jeg må jo si at dette ganske morsomt, fordi dette absolutt ikke forberedt, og jeg har knapt sett på denne skulpturen engang. Jeg har sittet og sett på den, men man ser den jo ikke i det lyset som her nå. Jeg ser den mye bedre herfra. Men jeg heter Lars Elton, jeg kunstkritiker, og jeg leste last gjennom Audun Engs artikkel fra Gateavisa i 1978, og synes den var ganske lemfeldig, men godt formulert og skarpt tenkt, og polemisk ikke minst, fordi den handler jo nå om noe helt annet enn denne skulpturen. Og jeg synes det litt interessant, når skulptørens navn knapt nok blir nevnt også, så det en grunn til å snakke litt om Knut Steen. Og om 4 år, 1 måned og 10 dager, så ville han fylt 100 år. Og det vil si at han født i en generasjon som var med og formet det moderne Norge. Og denne skulpturen på mange måter et uttrykk for det, og på
Jeg har nå sittet i 3 minutter og oppdatert meg selv på Wikipedia og på Store norske leksikon og kunstnerleksikon ikke minst. Og fått bekreftet en mistanke jeg hadde om at Knut Steen ikke fullt så enkel som vi gjerne tror. Fordi det mange paralleller mellom Jens Bjørneboe og Knut Steen. Og den første parallellen jeg fant, det var et veldig tidlig verk av Knut Steen, som er et monument over Rudolf Nilsen. Og alle som er interessert i Jens Bjørneboe vet jo hvem Rudolf Nilsen var. Og gi meg de, nå skal jeg ta på brillene, og gi meg de, skal jeg se, der, hvor var det hen? Gi meg de rene og ranke, de faste og sterke menn. Og Rudolf Nilsen var jo arbeidernes dikter, og man kan jo diskutere om Jens Bjørneboe var det, men som skulptør så er Knut Steen en like sammensatt figur som Jens Bjørneboe var. Og grunnen til at jeg ytret et ønske overfor Audun om å si litt om Knut Steen, er nettopp fordi vi sitter igjen med et inntrykk av den mannen som er litt galt. Og jeg har bidratt til det, fordi jeg skrev i 14-15 år i VG. Og i 2007 så var det en stor strid rundt Knut Steens siste verk, som var skulpturen av kong Olav, som skulle stått på Olav den femtes plass ved siden av rådhuset. Og da daværende ordfører Simonsen, var det ikke det han het? En forferdelig fyr, høyre konservativ drittsekk. Det har jeg selv som et erfart. Da han fikk se skulpturen som han selv hadde bestilt og ivret for at Oslo kommune skulle betale masse penger for. Når han fikk se resultatet, så fikk han kalde føtter og kansellerte hele oppdraget. Og det var fordi at Knut Steen hadde portrettert kong Olav på en måte som han ofte ble sett som når han sto på slottsbalkongen, nemlig hans måte å hilse folk på, det var sånn. Og det ble tolket han Simonsen drittsekken som, unnskyld uttrykket, sikkert noen som blir fornærmet av dette som ser på streaming etterpå, men som Audun skriver på baksiden av reklamebrosjyren for gataavisa Boka, så tar han høyde for at alle som kan bli provosert og fornærmet av det som står inne i den boka, de er hermed advart. Så jeg slutter meg til det, og resultatet var jo da at Simonsen syntes at dette lignet på en unevnelig hilsen i våre dager, altså en nazihilsen. Og i andre sammenhenger så står det en romersk hilsen, men uansett, den skulpturen ble aldri oppført i Oslo, og står nå på et nakenskjær ytterst i Sognefjorden. Og det er jo da det ettermælet som Knut Steen sitter igjen med, og det er ikke rettferdig, fordi... Og denne skulpturen er faktisk et veldig godt eksempel på at det ikke er rettferdig, fordi jeg synes dette er i motsetning til det jeg oppfatter at Audun Eng mente den gangen, jeg vet ikke hva han mener nå, men jeg synes dette er en forferdelig fin skulptur, og fordi den fanger alle de motsetningene som Jens Bjørneboe representerer. Altså han er en drømmer, han står her med lukkede øyne. Han har utviklet en god mage. Han er naken og sårbar, men han er også sterk. Og til å være et relativt, ja, litt, altså, det er ikke et sent verk, fordi han, Knut Steen, holdt jo på helt opp til, som sagt, 2007. Han døde i 2011. Men det er
sånn rundt litt etter midten av karrieren, og til å være et såpass sent verk, så synes jeg det veldig skarpt og godt observert. Og bare for å plassere ham litt, så Knut Steen en, som Bjørneboer, en kunstner som fanget alle nyanser av det kunstneriske virket han utførte. Han var en modernist, men han var også en klassisist. Han var en dyktig portrettør. Han var også, altså han fanget alle mulige uttrykksformer. Og han står igjen som skaperen av noen av de viktigste kunstverkene i nyere norsk skulpturhistorie. Det viktigste, Valfangsmonumentet 1960 i Sandefjord, er et nasjonalt ikon, og Aurora-skulpturen som sto i regjeringskvartalet, som ble skadet av Behring Breiviks bombe, som fortsatt da står på et lager dessverre, men som har blitt, så vidt jeg vet, av nevnte Oslo kommunes kunstsamlinger, er blitt restaurert. Som jeg synes personlig, og mange med meg, er et av de vakreste og viktigste modernistiske kunstverkene i nyere norsk kunsthistorie. Jeg skal ikke brodere for mye, men jeg hørte over noen som ville ro litt underveis, så da sier jeg takk for meg. Hei. Takk til Lars Øystein. Ja, skulpturen synes jeg også er fin. Det jeg reagerte på, det var jo at det var bare Jens Bjørnbo som hadde kriget i barn her. Ikke noen av oss andre. Audun? Ja? Det er siste gang jeg skal si det nå. Ja. Er du sikker på det? Jeg er helt sikker. Men originalen til Aurora, det som ble skadet foran regjeringskvartalet, miniatyren, originalen, står i foajeen i Oslo Konserthus. Den er ikke skadet, den er utrolig vakker, den er helt erotisk å ta på. Og det er også et kunstverk til av Knut som står der borte, som jeg ikke husker navnet på, men neste gang dere er i Oslo Konserthus, så må dere gå og se i foajeen på det som er der av kunst. Jeg lover jeg ikke skal si noe. Nå er vi litt anarkistiske her. Er det noen som spontant har lyst til å si, det må bli veldig kort, et lite innlegg om Jens Bjørnebo, eller om deres eget forhold til Jens Bjørnebo? Det ser ikke sånn ut. Vi hadde tenkt å ha et panel. Er det en vifte? En vifte? Kom igjen! Presenter deg selv! Kom opp og... Jeg heter Cecilie Perez, og vil takke veldig for dette arrangementet. Veldig interessant å høre på innlegg, og ta del også i en del mindring. Mens jeg sitter her, litt inspirert av Bjørnebo, så vil jeg gjerne utfordre hver og en av oss, ikke, og meg selv også. Ville vi klare, eller hvordan vil vi klare å møte dagens Bjørnebo? Jeg tror kanskje han vil ha en helt annen framtoning enn den historiske Bjørnebo. Og hvordan ville det ta seg ut i denne forsamlingen her, kanskje? Og så et siste spørsmål, det er bare en sånn undring, men jeg må nesten tillate meg å spørre det. Jeg lurer på om svaret er ja, og det er det et bevisst valg å unngå kjønnsbalanse fra scenen? Jeg tror jeg har gjort det en god del bedre ved å stå her nå. Ja. Stapens siste spørsmål, vi inviterte en rekke kvinner til å komme her, men ingen av dem kunne. Vi inviterte også døtrene til Jens Bjørnebo, og de er på et arrangement i Litteraturhuset, men det er lukket kun for inviterte. Og da fikk jeg den ideen, vi må ha en inkluderende og åpen feiring av selve 100-årsdagen, når vi har det. Og jeg inviterte også... Elsa Kvamme, som har jobbet med teater, Odin Teater, hadde ikke anledning, og inviterte flere andre. Så det var litt tilfeldig at det ble såpass maskulint her. Men kanskje mer balanse i alder også hadde gjort noe med kjønnsbalansen? Ja, det er jo...
Dette inspirert av at vi i gamle klubbsju hvor Jens banket. Og derfor også tema ikke gå dypt inn i det litterære og kunstneriske på høyt faglig nivå. Det vi har fokusert på her, det jo hvordan unge mennesker den gangen opplevde Jens Bjørnebo som en inspirator for selv å bli modige og rebelske mennesker. Og da passer det jo bra å ha det i klubbsju. Og det fantastisk at Jørgen Roll har fått åpnet dette stedet igjen. Og nå med 2 etasjer. Og jeg håper virkelig at vi her kan få flere arrangementer som både forener gamle og unge, og forener det å nyte livet med en drink eller ti, og det å fokusere på musikk, kunst, politikk og kjønnsbalanse. Vi kan bare bli sittende og skravle videre. Og som nevnt, ta med deg disse gratis ting som ligger utover, og hvis det noen av dere som interessert i de 2 numrene gatevisa, hvor det sto store artikler om og av Jens Bjørnebo, så har jeg en liten bunke liggende der borte fra mitt lager av gamle gatevisa. Jeg takker alle for at dere kom. Det var så jeg sier takk for svar, og så bare kommenterer jeg, du la deg litt flat nå. Jeg som anarkist mot å legge meg flat. Jeg bare forklarte prosessen bak dette arrangementet. Da skal vi videre. Jeg lærer. Og det tenker jeg også inspirert av Bjørnebo. Så for meg har jo selvfølgelig Jonas vært en viktig bok å lese flere ganger. Jeg ser godt på Steinerskole også. Så Bjørnebo har vært en viktig figur gjennom min oppvekst. Og så har jeg gjenopplevd Bjørnebo via anarkismen. Så jeg kom ikke til anarkismen fra Bjørnebo, men jeg kom fra anarkismen tilbake til Bjørnebo. Fordi vi har ikke så veldig mange uttalte anarkister i det norske samfunnet, eller i vår historie. Der finner jeg mer nedover lenger sør i Europa og Latinamerika. Der kom det inn, ja. Nei, akkurat det i hvert fall ingen tvil om. Altså, anarkismen i det norske samfunnet er en sånn ikke-størrelse, og jeg synes det veldig inspirerende å høre på deg, og det at du griper ordet og påpeker noen helt elementære svakheter ved dette arrangementet, de ble jo tilbakevist på elegant vis, men altså, du sier selv at du ikke fullt så noen tenåring lenger du heller, men som lærer og med din erfaring, hva tenker du om muligheten for å få denne type tenkning inn i samfunnet igjen? Jeg tenker nettopp noe av det jeg sier, at vi trenger bjørneboer av vår tid. Mm. Et slett som utfordrer oss. Men skal vi klare det, så må vi også være beredt for å tåle ubehaget det kan gi oss. Og meg også, ikke minst. Og det er nødvendig for å skape et godt fungerende demokrati. Og der jeg også finner gehør hos Bjørnebo, nettopp utfordringen til vårt såkalte representative demokrati. Hvor demokratisk er det egentlig når vi snakker om demokrati? Og også begrepet demokrati, vi må huske hvor det kommer fra. Og hvordan det gradvis har inkludert flere og flere mennesker, fordi det har vært en kamp til for å gå med på at flere og flere av oss har blitt betraktet som mennesker i verdi. Og det tenker jeg, vi har ikke kommet fullt ut der heller ikke i det norske samfunnet.
Det er hierarkier, det er systemer som skaper forskjeller, og det er til hinder for et bedre liv for oss alle. Veldig godt sagt. Det er fordi vi lever jo en tid hvor det å ha klare meninger og å tenke selvstendig blir er mer og mer utsatt, vanskeligere og vanskeligere. Truls Lie nevnte at at han hadde prøvd å presentere noen alternative teorier om 9/11, og vi har sett det sterkere og sterkere de siste årene at, at det er en meningsterrorisme som, som flere og flere blir utsatt for. Og, og vi har sett det i innvandrerdebatten, vi har sett altså meningsmangfoldet snevres inn, og det er nettopp det du snakker om. Og hva kan vi gjøre for å forhindre det, for å motvirke det, for å skape et større mangfold og en større åpenhet, en større toleranse? Og hva tenker du? Altså jeg tror også at vi må ta gata tilbake da. Altså Facebook-aksjonisme fungerer ikke like godt som faktisk fysisk møte fram og kreve sin plass da. Og være altså, mer aktiv aksjonspåvirkning. Jeg tror vi må tørre det i større grad. Men jeg tenker, altså, jeg synes det har vært veldig nyttig, jeg vil berømme dette arrangementet, å ha et åpent arrangement. Man slipper jo sånne som meg også. Så det er jo, vil jeg si, jeg er god. Og vi sitter her nå, liksom kupper det, som du sier. Det synes jeg er veldig sprekt gjort. Det er ikke alle som gjør. Og det, vi trenger mer av den type ting, tror jeg. Ta ting der og da også. Tørre å lytte til hverandre. Vi har jo aldri møtt hverandre før. Men vi har en samtale her nå, på scenen. Ja, kom igjen. Jeg vil bare ta opp tråden, for jeg synes du hadde et veldig riktig spørsmål om at hvordan ville vi ha møtt Bjørneboe i dag. Og da leste jeg Ingvar Ambjørnsen, han fortalte at han var 15 år og hadde dratt til Oslo fra Larvik og så Bjørneboe, sin helt på Vestbanen. Og Bjørneboe var tydelig beruset og ganske ulykkelig, og jeg kan tenke meg at Vestbanen på den tiden var jo et sted hvor folk fant litt litt skjul eller varme. Det var på høsten, det regnet. Og Ingvar Amundsen, han tenkte, åh, skal jeg gå bort og hilse på min helt? Men han turde ikke. Det var en skjebne. Sånn. Og det er vel veldig mange av oss. Vi vil ikke ha gått bort og hilse på vår helt når han tydelig er ulykkelig og har drukket litt for mye. Det er sånne ting som jeg mener var et veldig relevant spørsmål i dag. Takk for det. Ja. Takk for innlegg. Og jeg tenker at ditt spørsmål om hvordan vi ville møtt Bjørneboe i dag er kanskje det viktigste spørsmålet vi kan ta med oss videre. Og jeg er ikke sikker på at noen av oss har et svar på det, men et grunnleggende svar er å vise mer toleranse, mer åpenhet, større tilgivelse for alle dem som trår feil. Og jeg tror ikke jeg skal si så veldig mye mer, men hvis du er fornøyd, så er jeg fornøyd. Ja, jeg trenger ikke å si så mye mer heller, men jeg minner om at når vi hørte det fra ny tid, da, her, at tenk over om det er en idé å ta abonnement, og kanskje spørre, ja, tipse andre om at det kan være en god idé å ha et abonnement. Man kan kanskje gi et gaveabonnement også til folk man tenker kan ha nytt av det. For det er jo, tror jeg faktisk, er det en del som kan det. Så der, Truls Lie, nå fikk du litt gratis reklame. Uh,
Ja, takk for dette spontanistiske innslaget. Og jeg har bare med et lite kulturminne til. Og det det heftet som ble delt ut i Jens Bjørneboes begravelse, som jeg har tatt vare på. Og her det blant annet fremgår at André Bjerke leste et av Jens Bjørneboes dikt som heter Mitt hjerte. Og det også med på det nye albumet til Markus Paus med tonsatte Bjørneboe-dikt. Da tror jeg at jeg skal gi meg, og vi kan bare bli sittende og prate hvis vi er igjen en stund. Come with your chrome heart shining.